Landsverk Sande fra landsstyret. Vær så god, Lena. Du har også 3 minutter. Takk, takk. Gode landsmøte. Det utrolig godt å samle oss og få lov å være en del av et lag som nå dreger lasset sammen. Det var en glede å sitte med frokostbord i dag med andre venstresjeler og lytte til leieren vår, så sylskarp debattant i Politisk kvarter. Journalisten kjører hardt på spørsmål om Ukraina og hvem vi liker best av andre parti, Guri, står tydelig fram og heier på egen politikk. Hun var løsningsorientert, beredskapsorientert og fremtidsrettet. Det viser et Venstre vi kan være stolte av. Vi har nå en regjering som har brukt et halvt år på å dempe forventningene til kommende statsbudsjett. Det har de gjort rett i. For ser vi på alle lovnadene disse politikerne kommer før valget, så landet slettes ikke rådet til, så forstår vi at latteren har stillet etter hvert så alvoret har siget på. Så lokalpolitiker fra Møre og Romsdal så har jeg bitt meg merke i at forrige regjering sin hardt tilkjempet forskningsmidler til Runde Miljøsenter med dine regjeringer har blitt kuttet 5,5 millioner. Atlanterhavsparken har tapt 1 million kroner. Havbruksnæringen er i krise etter grunnrentekrav på toppen til allerede heftig skattebelastning. Arbeidsgivere over hele landet får øke arbeidsgiveravgift. Og vi har sett medieoppslag om kutt i støtta til NOA og dyrevern, kutt til bistand, kutt til klimatiltak, kutt i støtte til private skoler, til skogvern og til utenlandske studenter, som Inger Flott snakket for i stad, og som Venstre fikk lage en god uttale på i går. Landet har nå en regjering som heldig vil bruke penger på å reversere til vedtak fra forrige regjering, i stedet for å tenke på hvordan legge til rette for fremtiden. Mellom annet er det nå bare 2 år siden et samrøste storting får på plass et eldreråd, etter lengre tidsbehov for et ombud som kjemper for våre eldre. Og akkurat dette vil jeg si litt mer om talerstolen i dag, for vi snakker lite om eldre, som også en del av fremtiden. Eldreombudet trengs som vaktbikkje og trekkhund. Vi trenger et eget statlig organ som samler synliggjør de eldre sine behov og utfordringer som de møter i vårt moderne, digitale samfunn. Eldreombudsloven sier at ombudet skal foreslå tiltak som kan styrke eldre sine interesser og løse eller forebygge utfordringer i samfunnet. Utfordringer allerede løst på 2 år? Eller har vi bare så vidt kommet i gang? Vi står foran store demografiutfordringer de kommende årene. Det blir flere eldre i samfunnet vårt, og mange av dem er svært friske og verdifulle bidragsytere i frivilligheten. Men vi får også flere med behov for hjelp. Så se heller nå på hvordan vi kan forbedre tjenester i stedet for å legge det ned. For nå har vi endelig fått et eldreombud på plass, og med det en instans som hver eneste dag taler viktige saker for de eldre i samfunnet vårt. Og det trenger vi mer av, ikke mindre.